Kosovo er en av de yngste landene i verden. De fikk sin selvstendighet fra Serbia etter en blodig krig. Dette 10 år gamle landet har en veldig fascinerende historie. Kosovo har alltid eksistert på et eller annet vis. Det ble kolonisert av oldtidens serbiske kongerike på 1200- og 1300-tallet, styrt av det osmanske riket fra 1455 til 1912, og var ganske nylig en del av Jugoslavia frem til 1992. Oppløsningen av Jugoslavia på 1990-tallet ble avgjort av at forskjellige regioner prøvde å finne tilbake til sitt språk, kultur og religion. Når regioner med flest kristne innbyggere, som Slovenia, Makedonia og Montenegro, erklærte sin frigjørelse fra Jugoslavia, lot presidenten deres dem gjøre som de ville. Men når regioner med et stort antall muslimske innbyggere, som Bosnia-Herzegovina prøvde, var ikke Serbia like imøtekommende. Når Kosovo, en region med 95% albanske muslimer, prøvde å erklære seg uavhengig i 1999, sendte Serbia inn militær og begynte en etnisk rensning. Albanere i Kosovo ble målrettet av de ortodokse kristne serbiske styrkene, og med Srebrenica-massakeren i 1995, som fortsatt hadde skjedd ganske nylig i hjernen til folk, brøt NATO inn og endte den 78 dager lange krigen. Men skaden var gjort. Omtrent 15 000 albanere ble drept. Tidligere Jugoslavia bestod av mange nasjonaliteter, regioner og provinser, og flere av disse regionene ble til nasjonalstater som følge av Bosnia-krigen. Da ble de anerkjent som selvstendige stater av verdenssamfunnet. Etter krigen satt Serbia igjen med to autonome provinser. Den ene het Vojvodina, og den andre het Kosovo. I Kosovo bor kristne serbere og muslimske albanere. Albanerne mener at de eier Kosovo, men serberne også mener at de eier Kosovo. 115 land anerkjenner i dag Kosovo som selvstendig stat. At Serbia ikke vil slippe Kosovo er en av grunnene til at de aldri vil bli med i EU. Partene i konflikten er Kosovo og Serbia. Serbia vil at Kosovo skal bli en del av landet deres, men dette er ikke Kosovo enig i. De har erklært uavhengighet i 2008. Serbia har forsøkt å forhandle med Kosovo, men det gikk dårlig da Kosovo ikke hadde lyst til å samarbeide. Dette førte selvfølgelig til en konflikt. Tito Josef Broz var en sterk statsleder som holdt Jugoslavia samlet. Etter at han i 1981 døde, kom landet i en stor økonomisk krise. Misnøyen i landet økte, noe som førte til mer og mer nasjonalisme basert på etnisk tilhørighet. I 1986 kom Milosevic på banen som president. Han var kommunist, men begynte å dyrke den serbiske nasjonalismen. Han startet også kampanjen mot albanere og fjernet selvstyre i Kosovo. Den 24. mars 1999 sendte NATO en bombe til Jugoslavia. Det gjorde de for å redde kosovoalbanerne fra presidenten Miloseviks overgrep mot kosovoalbanerne. Mennesker ble drept da bombingen skjedde. Bombingen var første gang NATO brukte humanitær intervensjon som en begrunnelse. En annen viktig hendelse er slagene på Kosovo-sletta. Dette skjedde i 1389 og 1448. 15. juni 1389 innledet det et slag på Kosovo-sletta. Dette var ledet av den serbiske prinsen Lazar og Sultan Murad I. Det deltok også bosnere, albanere, bulgarere og rumenere. Både prins Lazar og Sultan Murad I ble drept under bombingen. 17. til 20. oktober 1448 kom det andre slaget som ble styrt av osmanske styrker, som ble ledet av Sultan Murad II. Fra 1999 til 2008 var Kosovo i en gråzone med det endelige utfallet som måtte avgjøres med forhandlinger mellom seg selv og Serbia. Men disse forhandlingene fortsatte å ikke funke. Men hvorfor? Kosovos sak er at når Serbia prøvde å etnisk rense landet sitt for alle albanske muslimer, mistet de sin politiske og moralske legitimitet. Og derfor vil Kosovo aldri noensinne igjen ha noe med Serbia å gjøre. Det er låst. Men i 2007 kom Martti Ahtisaari på banen, en tidligere finsk president og FNs ansvarlige for Kosovo. Han hjalp forhandlingene mellom de to regionene,
og kom med en rekke forslag. For eksempel, om Kosovo vil være en selvstendig stat, kan de aldri bli et land med Albania. De ble enige, og den 17. februar 2008 erklærte Kosovo sin selvstendighet. Siden da har cirka halve verden, inkludert Albania, Norge og USA, også anerkjent dem som et eget land. Men Russland, Serbia, Kina og mange andre land gjør det fortsatt ikke. Så, litt over 10 år senere, sliter og kjemper Kosovo fortsatt for sin uavhengighet.